Hei og hjertelig velkommen til ukas Blånytt, som tar for seg små og store hendelser fra Natterud. Vi starter med Andreas Aalbu, som er ansatt som ny kommersiell leder i Stabæk fotball. 32-åringen kommer fra jobben som daglig leder i Ull Kisa, og har tidligere spilt toppfotball i Bærum, Kristiansund, Fredrikstad og nevnte Ull Kisa. Aalbu er født og oppvokst i Bærum, og er sønn av tidligere sportsjef i Stabæk, Jan-Erik Aalbu. Andreas tiltrer som kommersiell leder senest 1. september. Lørdag 18. juni klokken 15.00 er Stabæk fotball kvinner på rekordjakt på hjemmebane. Mot LSK kvinner går vi for ny publikumsrekord. Den gamle stammer fra 2009, da Røa var på besøk i den aller første toppseriekampen på Natterud. Den gang var 1321 mennesker innenfor portene. Nå skal den 13 år gamle bestenoteringen smadres. Vi har mobilisert nå med alle breddelagene rundt omkring. Vi har fått bidrag fra banken, Sparebank 1 Østlandet og fra ITIT, som kommer til å gi ut pengegaver til de klubbene som stiller opp, og ikke minst de som kommer flest. Så dette kommer til å bli fantastisk. Det er på tide at jentene får oppleve en kamp med mye folk på Nadderud, og da synes jeg, skal man prioritere den lørdagen, så bør man komme på Nadderud klokka 3. Vi håper at mange folk kommer, og at virkelig setter pris på det bra spill jentene kommer til å levere mot Lillestrøm. Det sa daglig leder Jon Tunål. Mer informasjon om rekordkampen får du helt øverst på vår hjemmeside, www.stabak.no. Mens Stabæk-herrene har ferie, så er det full fres i toppserien. Førstkommende søndag klokken 15.00 tar Stabæk imot Avaldsnes hjemme på Natterud. Jeg tenker at det blir veldig spennende. Nå ligger vi jo fortsatt godt an i kampen om fjerdeplassen, så det er en viktig kamp der vi har alle muligheter. Du hørte Melissa Bjørnes Øy. Billetter til kampen kjøper du på billettstabak.no. Vi minner også om neste bortekamp for Stabæk i Obos-ligaen. Søndag 19. juni går turen til Kristiansand. Stabæk Support setter opp buss for både medlemmer og ikke-medlemmer. Informasjonen kommer så fort bussen er bekreftet. Det er altså snakk om en dagstur. Mer informasjon finner du under fanen sesongkortbilletter på stabak.no. Takk for at du hørte på ukas Blånytt. I studio satt Oddbjørn Visnes. Vi høres igjen neste uke. God pinse, alle blå!